På søndag så blir Carina Dahl mildt sagt livredd i 71 grader nord kjendis. Se på der. Å Gud! Ikke så fort, da. Å Gud, det er tørritt. Hjelp! Hvor skal jeg holde meg? Forklar oss litt, hva måtte dere gjøre i 71 grader kjendis her? Nei, altså, vi skulle jo være den første i verden som skulle så... Jeg får ikke snakke, sykest der skjedd. Vi skulle være den første i verden som så vi hengekøye på en måte der. 300 meter over et fossefall. Ja. Den har jo en forferdelig hideskrekk. Så kommer du jo ned lina etter masse skrik, så sier du at du fikk tråden i... Det var jo veldig mye sikkerhet til styr overalt, så jeg vet at forskerne havna noe feil i hvert fall. Men altså, kommer du inn i hengekøya, så må du sove der den natta. Hvor godt sov du? Det verste av alt er at jeg tror faktisk jeg svimte av, for jeg sovna som en stein. Men hvor redd var du, Carina? Nei, du hører jo da. Folk spør jo om man er seg selv på TV og sånn, og sånn er jeg. Men jeg vet ikke hvorfor jeg må hyle så gærlig. Det hjelper jo ingen verdens ting. Men... She's a screamer, did I say? Det var Carina Dahl som ble livredd og skal sove i hengekøyet. Det er hese hylende så. Gud av meg. Tara, hadde du turt å... Aldri! Du kan spørre en gang. Jeg hadde aldri gjort det. Jeg hadde ikke gjort det for en mil, kanskje 1,2. Men jeg hadde ikke... Fy faen, så drøyt. De sover i 300 meter over et fossefall, sover i hengekøyet. Det ser litt skummelt ut, grunnen. Ja, men jeg synes det har vært kjempegøy. Gunne synes det er gøy, ja. Ja. Litt utfordring må man ha i livet. Men det fører meg til spørsmålet. Har du blitt spurt om 71? Nei. Du har ikke det? Har dere Gjerne. Spurt om 71 kjendis? Well, of course. Du har blitt spurt, ja. Men du takket nei, eller? Jeg sa nei, for jeg kan jo ikke være med. Det er jo bare topptrente der. Det er jo bare ex-håndballspillere, idrettsutøvere som flyr frem og tilbake, Peter og sånn. Ja, men du har jo gått gallepyg. Og så kommer bolla etterpå. Hva? Du har skrytt på deg at du har gått Jeg har jo gått selvfølgelig i mine yngre dager. Okay. Og jeg har vært i høst på 4-5 dagers beinhard tur med deg på tur med Dag Otto. Det klarte du ganske bra. Yeah, I'm strong. But I can't push it, you know? Men Tara, se for deg at du går der med sekken din, så ser du at det er nye challengen, og så sier du, dette skal du gjøre. Hvordan hadde Tara Lina reagert da? Nei, jeg hadde vel kødda litt da, og så hadde jeg vel satt meg i den hengekøya. Jeg hadde jo sikkert gjort det. Du hadde gjort det, ja. Hadde gjort så, du hadde det. Tatt en sekken og bare hoppet utover fjellet og bare, ha det! Så du hadde byttet på det litt? Jeg hadde gjort det. Jeg hadde uten tvil gjort det, men fy faen, jeg hadde vært redd. Altså, hun har all credit fra meg. Det er tøft gjort, altså. Men du er jo en av de beste jeg vet om til å synse på TV, og 71 grader nord kjendis blir jo sett på som aldri før med denne gjengen. Har du noen teori om hvorfor? Nei, jeg trodde 71 grader nord egentlig ikke gikk lenger. Ja. Men nå er det over 500 000 på premieren. Kønner du? Nei, det er kjempe... Men kanskje at folk er liksom lei av matlagingsprogram og sånn? Ja, Camp Kulinaris, tenker du på? Det er ganske mye matlagingsprogram ute og går nå. Ganske mange, ja. Og det er ganske få kjendiser som er ute og går. Ja. Bort fra den gjengen der, da. Så du tror at folk er lei av kokkelerende kjendiser? Nå vil du se folk ligge... Det vil ha liksom fjell, sammenbrudd og eventuelt ligging i lavo. Ja, og jeg tror det var en ganske bra cast i år også. Det var, litt kjente folk, litt yngre folk. Men det var ganske... Jon Arne Riise og... Jon Arne Riise, Carina Dahl, masse håndballspillere, langestjerner. Håvard Tvetten er så... Ja. Jeg synes han er et selv om han er lav. Men da vil jeg se Grunde som en slags Håvard Tvetten neste år i 71 grader nord. Gjerne, det er bare å spørre. Men du har jo legendeklippet med Tommy Steine opp i den veggen. Det er gøy. Det er faktisk et ganske godt sett klipp. Jeg vil ikke mer. Nei, greit. Tommy, bare slipp. Nå må jeg slippe, sant? Sånn, der. Nå er vi grei. Nå kan du ligge rolig, Indra. Ikke hold. Du får ikke lov til å holde med hendene. Ta hendene på magen. Inn på magen. Never forget Tommy Steine på 71 grader nord. Konklusjonen er gøy med imponert over at de turte å ligge der 300 meter over et fossefall, og så håper vi at vi ser Grunde i 71 grader nord neste år. Ja.